God dag. Hello. Mann økseskaft. Nei, ikke økseskaft. I dag er det ikke noe økseskaft. Nei. Jo, på søvnen min så var det det i dag tidlig. Ja. Det var helt jævlig, faktisk. Det var så vondt. Altså, jeg, det var ille, altså. Det var... Nei, jeg er spent her. Ja, fordi det hele begynte med natta før, altså i går natt. Mm. Jeg knakk jo telefonen min på tirsdag. Ja, faen stemmer. Bokstavlig talt. Faen stemmer det, du knakk telefonen din. Det er fucking, det er jo insane faktisk. Oh yes. Den bøyde seg på ene siden, så den var jo ubrukelig, så jeg fikk jo ikke skrudd den av. Jeg fikk bare, altså knappene funker, men jeg fikk jo ikke slida, ikke sant? Ja, ja. Den der slide to turn off, det funket ikke. Så jeg fikk ikke skrudd den av, så drev jeg, ja, faen, jeg vet jo at det finnes noe sånn der, hvis du trykker noe knappkombinasjon, så får du skrudd den av, eller tungut den da, ja, av, ikke sant? Apegrepet, som man kaller det på godt norsk. Eller hvertfall hva faren min kaller det, hvertfall. Ja, det har jeg ikke hørt. Kontroll alltid litt, det er det pappa kaller apegrepet. Men han er jo 50 år, så han er jo utdatert. Han bruker Windows 95, Windows 95 liksom, så vi er der. Så. Bruker IBM, mann. Bruker DOS. Neida, men det er ikke sant. Nei, jeg googlet meg frem til liksom en løsning som jeg fant, som liksom jeg så flere ganger da, som liksom, jeg skal bare trykke på den. Ja. Og så gjorde jeg det, og så skjedde ikke en dritt. Nei. Og så var det et eller annet rart, for jeg holdt inne hjemmeknappen. Jeg har jo da iPhone 8, eller hadde. Trykket hjemmeknappen. Mm. Og så bare begynner, altså, plutselig så bare ringeren går alarmen av, liksom, sånn der med alarmlyd, akkurat som vekkeklokka, liksom. Ja. Den bare går av helt på, jeg har jo ikke noe vekkeklokke på. Nei. Det vet jeg, for den er 6 om morgenen, det er eneste som er på. Så den bare går av. Og så skjedde det, og så, faen, så måtte jeg stoppe den, og så våkne jeg, og det ble jo ikke noe mindre trøtt, mer trøtt, mener jeg, for å si det sånn. Så var jeg på DAS, og da ringer den igjen mens jeg er på DAS. Og resten av huset har jeg lagt seg, det er på fullt volym. Så da er jeg bare... Helt sykt. Så rusher jeg inn og bare får skrudd av den dritten, og så blir jeg mer og mer irritert også. Og blir ikke akkurat trøtt av å bli irritert. Så får jeg endelig skrudd av, da tror jeg klokka var 11:45. Og jeg skal opp 6. Ja. Og for å si det sånn, jeg trenger vel egentlig mine 7 pluss timer for å få en god natts søvn. Så, ja. Så tror jeg våkna i en drøm som jeg ikke husker at jeg hadde. For da pleier jeg å være trøtt. Hvis jeg har drømt og blir avbrutt av ikke klokka. Så ble jeg veldig trøtt. Mm. Og så gikk jeg på badet. Så det, faen, trodde jeg var. Fordi hvis jeg er veldig trøtt, så kan det at det kjennes ut som jeg har noe i øyet. Det er veldig, veldig plagsomt. Okay. I hvert fall i starten. Ja, i hvert fall første timen jeg våkna. Ja, ja. Men i dag så hadde jeg faktisk noe i øyet. Så som, øye på noe. Sånn at du ser, ja, du ser den liksom. Ja, bokstavlig talt øye på noe. Jeg ser en sånn svart ding, så jeg prøver liksom å dytte den ut da, uten å ta meg øye, fordi det er ikke noe behagelig. Nei. Som mange vet. Kjøre i fingeren, grave inn i øyet. Ja, ja. Jeg prøver å dytte den ut, og så må jeg liksom dra den med fingeren da, inn i øyet, og da bare sprekker jo alle blodårer, så øyet blir jo knæsj rødt. Åh, det var flott start på dagen. Så du gikk rundt med noen heroin-knekk i kneet og røde øyne du da, egentlig, på jobb? Ja, jeg ble overrasket, for det var egentlig greit når jeg kom på jobben. Ja. Og det var sånn halvtime senere. Så det hadde gått over. Ja. Det var slutt da. Så sånn er det. Ja. Så da er en ny telefon på vei. Fy faen. Ja, hvordan telefonen blir da? Ja, det ble en 12 på meg, altså. Var det 12-eren? Ja. Ja, men da... For den Pro-en var utsolgt. Ja, men... I alle ting. Okay. Altså, i alle lagringsstørrelser og farger og alt. Jo, men eneste forskjell med 12-eren og 12 Pro, vet du det? Det er kamera. Ja, det var det jeg også søkte meg frem til. At det er... Det er... Eneste forskjellen? Det er det som er forskjellen. Ja, det er helt riktig. Eller, i all hovedsak, jeg lurer det er på... Ikke noe, det er litt mer batteritid på 12 Pro-en. Nei, jeg tror ikke det. Er det ikke det? Jeg tror ikke. Nei. De oppgir jo ikke milliampere time, liksom. Nei. Men de oppgir jo hvor lenge kan du streame
video, ikke sant, for eksempel da. Og begge har 17 timer, tror jeg der. Så det er ikke det. Eneste som jeg vet, det er en designendring som er på Pro og Pro Max, som ikke er på, altså, 12'eren og 12 mini har glass bak. Ja, og med aluminium. Eller glass på siden. Nei, glass bak og aluminium på siden, mens 12 Pro har aluminium bak og glass på, eller noen glossis på siden. For det, han er en i firmaet mitt, har sånn, alt har svart 12 Pro. Det er en fingerprint magnet på siden. Du kan liksom fucking, du kan basically unlock Touch ID med siden på 12 Pro. Det hadde egentlig vært jævlig rått hvis man hadde lagt inn Touch ID på hele siden, liksom. Drøing, ok, inne. Fett. Ja, bare holder telefonen, så er du inne før du åpner telefonen. Det hadde vært digg. Ja, jeg var jævlig, når jeg gikk fra 8'eren til, eller egentlig da, først, jeg hadde jo iPhone 4S, sånn for flere år siden. Og jeg nekta å kjøpe liksom ny telefon, for jeg var jævla skeptisk til Touch ID, når den først kom. Men så fant jeg ut... What? Hvorfor det? Nei, jeg var en sær drittunge. Men når jeg først fikk 5S'en min, så var den beste iPhone jeg hatt i hele mitt liv. Den varte i 5 år, liksom. Den var udødelig. Helt til batteriet bare streiket. Men Touch ID var genialt, og så kjøpte jeg en 8'eren. Ja. Touch ID var enda raskere, enda diggere. Ulempen var med Touch ID, fant jeg til hvert. Hvis du er våt på fingeren, eller er litt møkte på fingeren, eller har veldig sånn, veldig sett på hendene, da funker den faen ikke. Da er det sånn, å bruke 5-6 tries på å unlocke telefonen, da bare, fuck det her. Ja, det er jævlig stress, og det merker jeg sånn, det er egentlig det. Det er konklusjonen. Det er bare jævla stress. Ja, og spesielt med liksom yrkene våre, som liksom bruker handsker, tenna fysisk. Ja, du må tare, og midt på vinteren tare handsker for å åpne telefonen, og bare, faen. Ja, ikke bare det, men i hvert fall fingrene mine blir slitt noen ganger, og jeg har jævla tørr hud. Ja, jeg har ikke tørr hud, men jeg bare blir ofte, for jeg jobber med hendene, jeg tar jo faen meg isolasjon dritt og møkk, og da blir jeg svett på fingrene, og da blir det sånn der moisture på fingrene, og klarte ikke 8'eren å lese det. Men... Og så vet jeg, hvis telefonen min for eksempel blir støvet da, hvis jeg har den i lomma, som har vært flere ganger, så må jeg liksom wipe den helt clean, altså den fingersensoren og fingeren min. For jeg tar jo alltid fingeren rett på sensoren, og hvis den der er full av støv, så registrerer den ikke. Og da soaker jo fingeren min opp alt det støvet, så da må jeg clean den også. Så sånn sett så er det jævlig stress. Ja, det er jeg helt enig. Men også når jeg kjøpte meg jo XS 256 gig i januar i år. Fordi jeg så det var et tilbud, da hadde jeg faen meg halvert prisen med 8000. Jeg bare, ok, den kjøper jeg liksom. Det var... Var det så mye? Ja. Hvor mye betalte du da? Jeg betalte... Hva var det da? Jeg betalte 4000. Åh, herregud. For, var det 256? Ja, iPhone XS 256 GB. Jesus Christ. Ja, det er Jesus. Det er jo stil. Det er Jesus. Så da kjørte jeg og... Det var jo før 12'eren kom ut også. Det var jo når SE, skal vi si. Det var når 11'eren... Det var bare 11'eren som var nyere. Ja, 11'eren hadde nettopp kommet ut. Ja. Men, jeg ser borti fra SE, for den er liksom sånn side... Ja, det er liksom budget... Side release. Ja. Ja, og så kom den liksom på våren, ikke på høsten, sånn som alle flagship models gjør. Så det jeg og kjøringen over å hoppe inn i lille korsan, kute opp mot Jessheim, speedet som faen, sparken døra på elkjøpen på Jessheim, og bare, jeg skal ha iPhone, og så fikk jeg iPhone. Og så spørte han kuken bak kassa, bare, ja, skulle du ha det og det? Nei. Nei, jeg skal ikke være med i fucking bli med på trekning av Norges energi eller fjordkraft og sånn. Det gir jeg ikke, eller stakk. Og sånn... Og så skal du ikke ha forsikring. Nei. Og sånn, når jeg kom hjem, og jeg bare åpnet jeg tok telefonen til pakka, bare, og jeg elsker å unboxe telefonen, jeg elsker å ta den plastikken foran skjermen. Selvfølgelig. Det er sånn... Jeg bøster en fett nøtt. Det er sånn... Ja, men gjør ikke det da. Det er jo bare så deilig. Altså, men... hver gang jeg ser noen dra en sånn plastikk, liksom, så, eller den filmen, så får jeg bare flashbacks til den beste videoen av han der som drar den av TV-en, så drar den rett ut, halvveis, dunk! Rett ut på gulvet, det er så jævlig bra. Åh, det er drit av video. Åh, faen.
Ja. Men så du kjøpte liksom nesten nyeste modellen da, til 4-4 Ja, det er ikke 4300 gærent. eller noe sånt kjøpte jeg den for. Det er faen ikke det var gærent. ikke gærent. Og den, men ulempen da, eller først hadde positivt, fordi jeg hadde jo igjen aldri hatt en telefon med Face ID. Jeg var litt sånn skeptisk til Face ID. Men jeg er en sær fyr. Men i hvert fall, så når jeg først fikk Face ID, jeg bare, å fuck, det er jo dritbra. Altså, jeg kan liksom, telefonen åpner seg når som helst, når jeg bare kan liksom blunke på telefonen og åpner seg, liksom, det er genialt. Men ja, ulempen er ja. Sånn som nå i 2020, da vi har korona, så funker det ikke så jævla bra. Og det er der, og der poenget mitt kommer inn igjen, er fordi, hvorfor ikke ha telefon, eller iPhone da, vel merke, med Touch ID og Face ID i samme telefon, sånn som mange Android-telefoner har. Ja, det er sant. Det kan du si om alle ting opp gjennom hele historien. Hvorfor har ikke dere det som, altså ikke nødvendigvis bare Samsung da, men nå da andre mer kinesiske modeller har. Ja. De der, for det er jo flere som har klart det der fingerprint-greiene i skjermen. Ja. Og samtidig klarer liksom den der, hva heter den? Ja, den notchen. De klarer å unngå den notchen. Ja. Bare ha kanskje en liten sånn der utgraving til kamera, liksom. Ja. Og i tillegg da ha Face ID, da. Ha alt mulig, basically. Ja. Nei, altså, men Apple har jo alltid lakka etter. De har jo alltid hengt etter. Men en ting som Apple skal ha, er at når de først har kommet med det, så har de levert også. Det er så gjennomført. Ja, det er akkurat det. Og jeg synes igjen at Apple på en måte gjør en bra jobb med det de først leverer. Det er, som du sier, gjennomført, ja. Som faen. Mm, det er helt, ja. Og så er det deilig da, for jeg husker jeg hadde Android, ja, jeg hadde Samsung S7, tror jeg, før jeg fikk den 8'eren som nå er knekt. Ja. Og da husker jeg liksom at, ja, jeg husker ikke akkurat nå. Nei. Er det jeg prøver å si. For nå glemte jeg det. Litt rødt. Ja, det er fremdeles rødt, ja. Jeg ser den. Uff. Ja, nei. Ja, men de har liksom... hva var det jeg skulle si, ja? Du. Ja, bokstavlig talt. Nå, det datt ut av... Altså, det tok bakdøra ut av kjeften min, før jeg rakk å si det. Hvis du sånn, men... Det var så nærme var det. Jeg skulle akkurat si det, og så bare blopp. Skjedde det noe annet. Fikk en liten syntaks her i topplokken. Ja, jeg fikk dripp. Nei, jeg husker ikke hva jeg skulle si. Det kommer sikkert tilbake. Ja, helt sikkert. Men Apple gjør det gjennomført når de først kjører ting. Ja. Jo, det jeg skulle si, det var at, Android har liksom mange ting som man ikke trenger i en telefon, i hvert fall for min del. Og jeg er jo, altså, tør jeg å påstå oversnittlig geeky. Det vil jeg også si jeg er. Ja, sånn at du vil jo naturligvis tro, hvis du kjenner meg, så vil du naturligvis tro at det kanskje jeg ville foretrukket Android. Men alt det er det jo bare deiligere å gjøre på en PC. En, altså alt det tekniske. Ja. På telefon så ville jeg bare ha fast, altså kunne bare lett åpne Snapchat og ha tilgang til de nyeste oppdateringene og bla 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 bla. Og det får du med iPhone. Du får akkurat det du trenger. Ja, altså det jeg krever av en telefon, jeg kan sende melding uten av problemer. Telefonen ikke fucking lagger, bare jeg åpner Safari. Sånn som fucking iPhone 4, nei, jo iPhone 4S min gjorde det etter sånn et halvt år å eie den. Og det begynte dritt å lagge. Bare da liksom, bare åpne Safari, eller åpne fucking, ja, YouTube, eller whatever. Alt lagga. Såpass. Ja. Da hadde du uflaks. Ja, det skal du ikke skjønne. Nei, samme iPod. Jeg kjøpte iPod. Jeg, broderen, kjøpte iPod 4, fjerde generasjon, en touch med kamera eller pakka. Ja, iPod har jeg ikke hengt med siden. Nei, men den kjøpte jeg på barneskolen, da ja. Gikk jeg 6. eller 7. klasse. Da liksom iPod var liksom begynner å love ham på skolen, høre på musikk og spille Angry Birds og... Ja, ikke sant. En liten der som liksom, sitter og spiller, ja, masse greier.
Det var jo, altså iPod Touch var jo en iPhone uten, SIM-kort. Ja, det er akkurat det, for det var liksom sånn, det var min introduksjon til Apple, sånn det operativsystemet iOS, og det styreåren faenskapet der. Ja, ikke sant. Men tingen var, jeg og broderen kjøpte iPod eksakt samme dag. Jeg tok først på broderens iPod for å se på den, for jeg hadde ikke helt bestemt meg, la den tilbake. Så tok broderen den jeg tok på, så tok jeg en som lå bak min iPod. Jeg måtte sende på reparasjon 3 ganger. Fordi legit ingenting funket på den. Mens Spaceworld, når Spaceworld faktisk var en ting på større storsenter, da Spaceworld faktisk hadde 2 fucking etasjer. En gaming-etasje og en sånn vanlig lyd og greier. Jeg vet ikke om du har vært der før, men i hvert fall, det var insane. Jo, før strømmen liksom ble i den nye delen og alt det greiene der. Ja, det var liksom Spaceworld var på... Det er møkk lenge siden. Ja, det er drit lenge, det er 10 år siden liksom. Det, ja, nå er jo Spaceworld borte, ja, ikke? Ja, det gikk fra Spaceworld til Spaceworld Soundgarden, og nå heter Soundgarden, så ble det lagt ned driten, så det er sånn der herre på berger, uansett. Ja. Men ja, space nothing. Så både med iPod'en min, første iPod'en min, og iPhone 4S'en min var jeg jævla uheldig med. Så fikk jeg 5S'en min, varte dritlenge, helt til batteriet streika, fordi connection mellom batteriet og hovedkortet hadde, jeg tar faen jeg, men jeg sendte den inn til Apple, og jeg fikk beskjed at jeg hadde lime på, på batteriet, hadde løsnet, slik at batteriet lå løst inne i telefonen. Så når jeg bare ristet litt på telefonen min, så enten gikk den inn eller ut av posisjon, slik at den rebootet telefonen hele tiden. Ja, ikke sant. Så jeg så basically bare Apple-logoen på telefonen min helt til hele tiden. Ja. Ja, nei, så... Det er noe dritt. Men det er vel ofte det som ryker på eldre iPhone'er, at man liksom trenger en ny en, er vel ofte at... det skal også Apple ha, da. By the way, bare for å skyte inn det, at batteri varer lenger enn på en Samsung eller en Android. Selv før de kom, altså selv før de ble liksom exposed for alt det der greiene med, ja, hva er det de kaller for det? Battery gate greiene der. Ja, slower ned telefonen for å spare batteri og så videre. Ja, ja, før de ble exposed med det der, så var det liksom, det var fortsatt, batteriet varte eller fortsatt lenger. Mm. Fordi at bare, jeg tror nok de drar veldig fordel av at alt er Apple. At Apple lager operativsystem og hardware, software og hardware. Ja. For det tror jeg er en... jævlig stort konkurransefortrinn. Ja. Ettersom Samsung ikke... Altså, jeg skjønner ikke hvorfor Samsung ikke har laget sitt eget OS enda. De er så svære. Også generelt, men så svære på telefon også. De er jo... Ok, hvis du går liksom spør noen... hva... Altså, skal du ha en Android, så tenker de på Samsung. Ja, jeg tenker enten på Samsung... Eller nå Google da, som har nå kommet seg med Pixel-telefonen siste året. Det er de, når folk nevner Android, tenker jeg på de telefonene. Men mest Samsung, fordi ja, det er liksom Samsung. Men mest Samsung, ja. For det er liksom det som har vært Android-flagshipen hele tiden. Ja, det er liksom Android. For Google har jo bare levert. Ja. Det er liksom Samsung og Apple som er, som butter liksom mot hverandre. Det er de som er top-notch konkurrenter. Nei, ikke sant? Hvis du er borte fra Kina, Huawei og sånt. Ja, Huawei, men nå er jo de fucka. De har faktisk skjedd Huawei, så de er jo bare å herre på bare... Ah, fy faen, herre på Android. Jeg skjønner ikke at hun der... Hva er det hun heter da? Therese Johaug er med på de reklamene, fordi de basically er jo fucka. Hun får jo garra mye penger, og ikke bare det. Men hun har sikkert... Den dealen der tror jeg signet... For lenge siden, for den tror jeg er sånn, det tror jeg er sånn der langvarig deal. For hun har jo vært med på det før det der skjedde. Men jeg kan garantere deg, sånn som mange andre sånne reklamer jeg har sett, at du ser liksom folk er med på Huawei-reklame eller Samsung-reklame, og så plutselig poster hun det på Twitter. Posted on Twitter on iPhone, eller whatever. Så de bare bruker det bare reklamen, men på privaten bruker de en annen telefon. Det er helt riktig. Det har jeg sett også. At folk har liksom dritet seg ut på den måten der. At de faktisk ikke bruker det. Eller noe sånt. Så da er det liksom... Da er du faktisk bare ute etter penger. Ja. Greit nok. Du trenger liksom... Det er sånn du tjener penger etter at... Ja. Eller ikke etter noe. Men bare det er sånn du tjener penger. Ja. Det er greit nok. Men... Ja, jeg vet ikke. Det høres kanskje bare litt mer sånn... Det blir ikke etisk, men litt sånn der,
ja, hva skal man kalle det? Altså litt mer sånn ordentlig da. Ja. Å reklamere, altså godta deals Ja. som du faktisk liker å bruke sjøl. Det er enig. Det er liksom noe med det. Altså, hvis jeg hadde fått en mail fra... Altså, nå, jeg driver jo streamer. Jeg har 3 views, liksom maks når jeg streamer. Men hvis jeg hadde fått en deal fra Samsung... To av dem må garantert være mods fra Twitch. Det kan sikkert hende sitte to bare... Hvor er den? Du tar den der. Men i hvert fall... Det hadde vært gøy. Men det er liksom... hvis jeg hadde fått en mail fra Samsung eller Google, eller bare sånn, ja, vil du reklamere for Samsung-telefon, Samsung Galaxy eller Google Pixel, og bruke det, da har jeg sagt nei. For en ting, jeg er ikke noe glad i Android-telefon, for jeg, som du snakket om i stad, jeg føler at det iPhone gjør bedre enn Android, er at alt er Apple, alt er har Apple laga, da går ting mye smoothere. Enn at Android skal lage 50 forskjellige... Altså, de lager jo en... Du har en basic Android, så har du på en måte hvert sitt selskap. Samsung, Google, som både lager... Tweaker softwaren til sin telefon, da. Ja. Og det... Da må du liksom pumpe ut 50 000 updates for å få bare Android til å funke. Og det er bare... Nei, det gidder jeg ikke. Ja, det er helt riktig. Det blir som lag på lag oppå allerede OS-et, altså Android OS-et, som ikke er. Altså, iOS er jo tuna for iPhone. Ja, Det er jo spesifikt lagd for iPhone. det Og selvfølgelig, da. Nyeste iOS-en er jo lagd for nyeste iPhone. Ja. Det er derfor iPhone-ene blir tregere med åra. Ja, og det liksom De er jo ikke optimalisert lenger. Det var det ordet Ja, jeg men lette på. det er liksom en Optimalisert. selvfølge, for det er som en PC. Jeg oppgraderte PC-en min i februar nå i år. Før det så har ikke jeg rørt PC-delene mine på 5 år, altså da jeg kjøpte den i 2015. Og du merker jo at det er på nye spill som kommer. Så jeg måtte oppgradere for Cyberpunk og Red Dead Redemption 2. Og basically, hvis jeg hadde kjørt Jeg prøvde å kjøre Red Dead Redemption 2 på mitt gamle Specs, så det så ut som moddeleire. Altså Ja, det husker jeg du Jeg sa. liksom, jeg tok, jeg husker ikke jeg sendte bilder av det, men altså seriøst, snøen så, eller bare i bakken så ut som bare noen har tatt et sånn Lego City, Play-Doh. ja, Play-Doh eller noe sånt dritt, og bare, fuck, så, altså, jeg har ikke ord for hvor dritt det så ut. Play-Doh blanda med vann. Altså liksom, Arthur Morgan hadde liksom ikke fått skjegg, det bare så ut som han hadde smurt dritt i trynet sitt, for det er liksom hårelementet var borte, det var bare sånn der brun farge i trynet hans. Og da bare, nei, ok, greit, jeg rører ikke spillet her før jeg oppgraderte PC-en min. Og når jeg først oppgraderte, bare kjøre alt på ultra, alt smooth, hele pakka, det var smelding. Så det er litt det Ja. med, det er en selvfølge at ting blir dårligere desto eldre det blir. Ja, absolutt. Sånn er det bare, dessverre. Det blir jo alle Altså, hittil, da. Nå skal ikke jeg tørre å påstå noe, men hittil så har jo Apple alltid kommet ut med en ny chip, en ny prosessor, hvert år til dem der, altså til de nye iPhonene. We're Som også de var være raskere. 15% faster than the previous year's iPhone. Det er sånn, Ja, greit. ikke sant. Det er den samme rulla hvert Ja. år, og den blir jo bedre, og den blir jo mindre og sånne ting. Og da er det jo klart at når du da optimaliserer til den nyeste, så trenger du ikke da, ja, da vil jo ikke det gamle holde deg lenger. Det er det samme med at du får jo bedre grafikk, ja, altså med bedre PC-er, da, så kommer jo bedre grafikk, og krever da mer, selvfølgelig. Ja. Det er et regnestykke som går lett opp, holdt jeg på å Ja, si. sånn er det. Men du snakka om Cyberpunk. Jeg vet det er et spill du gleder deg til. Ja, det er noe Altså, jeg kan ta det from the get-go. Ja, kjør på. 13 år gamle meg sitter og gamer i League, klør meg i ræva, lukter på fingrene mine, gamer som faen, etter masse popcorn, ikke sant? Rocker som faen. Sitter der med nesten hockeysveis og hele pakka. Går på YouTube, ser på topp sånn trending videoer. At det var 2013, liksom, var den første når traileren kom. Og jeg bare, hva er det driten her for noe? Jeg skjønte liksom ikke helt først hva faen det var for noe. Men så har jeg liksom fulgt med litt. Og nå, siste åra, som liksom spillet ble liksom annonsa, datoen har kommet, spillet ble liksom ikke cancela, men utsatt flere måneder og år. Så jeg har liksom fulgt med mer og mer, og nå har liksom mange av trailerne kommet frem. Og liksom, du får se hvordan spillet er bygd opp på hele pakka, og så bare generelt plottet, og det ser så fett ut.
En ting, jeg syns sånn fremtidig, sånn Back to the Future type, eller fucking Terminator type verden, eller Blade Runner for den saks skyld, og sånn til børn, synes jeg er dritfett. Mm. Fordi en ting... Det var akkurat Blade Runner jeg tenkte på. Ja, det er liksom, ja, det er når det er lenge siden jeg har sett første Blade Runner fra 1982, det er lenge siden. Jeg har ikke sett den, for du har forskjellige versjoner av første Blade Runner. Du har liksom Blade Runner, og så har du Blade Runner Final Cut, og så har du Blade Runner Director's Edition, og så videre, sånn masse forskjellig piss, og alle er forskjellige sånn... ja, masse forskjellig piss. Ja, det er bare masse forskjellig piss. Forskjellig piss. Ja, det ble bare amerikansk... Ja. Amerikansk norsk. Paul Jefferson. Ja. Men så... Det er en klassekarakter, altså. Det er det, faktisk. Ja, fortsett. Ja, nei, så... Det var liksom mye piss om det der, men så... jeg er jævlig glad i 80-tallet. Musikk, klesstil, filmer, bare generelt 80-tallet er som mitt favorittårstall. Hvis jeg kunne dra tilbake, så jeg er gjerne levd og dødd for å bare oppleve 80-tallet. Null. Mm. Altså, jeg hadde donert ballene mine for å, ja, no joke, bare dra tilbake til 80-tallet, gå i faen meg Ola-jakke og tajte bukser og permanent og, ja, barter og hele pakka. Dritfett. Spiller ingen rolle. Men cyberpunk er liksom min type fantasiverden blitt mer og mer realistisk, da. Og jeg gleder meg nå jævlig til å bare være en skikkelig drittsekk og bare gå inn og skyte alt jeg kan, be folk sleike ræva mi, pule alt jeg kan i hele spillet, for det spillet går ut på en måte forme deg som karakter. For du, det er et RPG, og du basically bestemmer hvordan du vil være som karakter, og hvordan du vil gjøre quests, om du vil svare støkt, eller om du vil liksom bare stealth, eller whatever. Du kan basically styre alt der. Du kan pimpe biler, du kan pimpe deg selv, oppgradere egen elektronikk. Det er liksom... Du kan hacke en fyr til å skyte seg selv i huet. Altså, hvor fett er ikke det? Det hørtes egentlig litt gøy ut. Det gleder jeg meg til, bare hi-hi, Natchef og Bajay, og så bare ser han pulle opp gønneren og popper seg i huet, liksom. Ja, det er next level Watch Dogs, da. Ja, Watch Dogs var det sånn der, alle civilians er, kan du ikke røre, liksom. Ja. Typisk sånn Assassin's Creed, da. Ja, det er dritkjedelig. Jeg husker, jeg skjønte ikke når jeg spilte Assassin's Creed Brotherhood. Fordi jeg spilte Brotherhood først, og så gikk jeg bak igjen til eneren og toeren, for å være sånn, åja, det var sånn det var, ja. Og jeg skjønte jo ikke først, når man spilte Assassin's Creed Brotherhood, at man ikke kunne drepe civilians. Så jeg trykket firkant og stabba den i bakhjul, ikke sant? Bare, åja, du desynkroniserer hvis du dreper en til. Bare, hva betyr det? Og så dreit jeg, så stabba jeg en til, og så mistet jeg saven min, og da spillet hadde ikke autosave på dritt lenger. Bare, fuck. Åh, det er koselig da. Så, fy faen. Jeg tror ikke du kan gå rundt og drepe pedestrians i Cyberpunk på den måten, sånn som man tror man kan, men det er liksom mye mer måter å komme. Altså, si at du har et oppdrag da, du har et objektiv, finn en fange, liksom, dårlig eksempel. Extract prisoners da. Og så er det forskjellige måter å komme dit på. Du kan basically få en til å skyte seg her, du kan... bare slide inn kappere med huet, du kan bli en jævla edderkopp, klatre på vegger, du kan pimpe gønneren din til å ha autokuler, så de bare treffer fienden hverandre du skyter. Masse faenskap da, det virker jævla fett, og jeg gleder meg som en liten unge. Så om akkurat en uke, da ble det lite søvn den natta, ass. Den fredagen morgenen der, og dra på jobb da, fy faen hvor tungt det blir. Ja, kommer det på en torsdag? Det kommer torsdag. Kommer om akkurat en uke. Ja. Så jeg skal... Ja, altså, vent da. Tine? Tine, ja. Å, du skulle hatt min schedule, du. Jeg er fri fra Tine. Ja, det er litt derfor, men jeg har bare 4 feriedager igjen å bruke. Så jeg har tenkt å bruke dem i jula. For å være litt good guy. De fleste firmaer skal ha fri i jula. Og jeg som lærling ikke sitter på ræva i jula, ass. Nei. Sitte på ræva på kontor. Jo, det kommer vi til uansett. Jo, men da vil jeg heller gjøre det jeg vil. Så dreier jeg å sitte på kontor og rydde kontoren, eller rydde kjellerne på lager. Det gidder jeg faen kass. Ja, ja, ja. Og han ene monitoren skal jobbe på leka. Og det, jeg gir ikke å gå rundt der og lukte leka. Ja, leka. Du vet hva leka-blokket er for noe?
Jeg vet hva leka blokk er, ja. Leka er jo de som lager lekerdokker. Det er et factory, sånn... Er det et patent, liksom? Leka blokk? Det er et firma. Så det er et patent som har lagd en blokk, og så har de bare kalt det leka blokk. Ja. Og de holder til, de holdt til i Lillestrøm, og de holder til på Rælingen. Og vi var inn... Eller vi hadde en innledd fyr på leka Rælingen, men han sluttet vårt firma og jobber der på Lekafast nå, men han skal ha juleferie, og da skal en i firmaet vårt være innleid der frem til nyttår. Eller litt etter nyttår. Oh. Og jeg hater sånn, ja, å jobbe på Leka. Altså, jeg har ikke noe til å møkke til. Det er ikke noe problem. Men å daffe rundt i vernesko, hjelm, og faen meg refleksklær hele jævla dagen, og sitte på ræva og krabbe inn i noen varme sånn brennerimaskiner og pumper og kuk og faenskap, og komme hjem som en jævla spøkelse som har dødd på et loft, det gidder jeg ikke, ass. Så da blir det julefri på meg. Da blir det cyberpunk i jula. Da blir det bibbe og kalkon. Ja, men det høres bra ut. Deilig år, da. Første januar, da. Første nyttårsdag. Det er jo på en fredag. Jep. Så man slipper liksom å enten få kort uke eller... altså, kort uke er jo på mange måter veldig deilig det, for det er jo en myk start. Det er det. Men man får liksom den lille ekstra gratis ferien, da. Ja. Med at man får bare smekke på full helg rett etterpå. Med to dager ekstra, så det er deilig. Det er akkurat det. Det må jeg si. Mm. Så det blir digg. Og da skal jeg... Jeg skal ikke isolere meg, men jeg skal faen meg game, ass. Da blir det gaming. Ja, jeg personlig har ikke sett så mye på Cyberpunk. Jeg tittet liksom litt på sånn gameplay av det. Ja. Følte ikke helt spillet. Det er nok sikkert ikke min type spill. Så det er derfor jeg sikkert ikke... Ja, det kan godt gå til henne. Men det som... altså, jeg har liksom i år, i 2020... Jeg var i karantene i starten av 2020 på grunn av koronaen kom. Og jeg ble dårlig... Det var et gamle Skedsmo kommune, nå Lillestrøm kommune, som jeg jobbet på. Og samme dag som folk deva av korona på det gamle hjemmet, ble jeg satt i karantene. For jeg hadde koronasymptomer. Da var jeg hjemme i to uker og gamet. Og da var det sånn, ok, fuck it, jeg prøver å spille World of Warcraft igjen. Og jeg har vært hekta siden. Ja, stemmer det. Var det da det begynte? Ja, jeg har spilt litt før, men jeg har liksom ikke spilt ordentlig. Nå er jeg hekta. Men, og så liksom daffet jeg litt av i World of Warcraft, begynte å drive med andre ting. Og så tenkte jeg, jeg skal kjøpe Assassin's Creed Valhalla, fordi jeg har alltid vært glad i Assassin's Creed. Jeg har ikke rørt Valhalla på to uker etter det kom ut. Jeg har spilt 20 timer maks. Det er det kjedeligste Assassin's Creed-spillet jeg har spilt. Altså, det var glad jeg ikke kjøpte. Ja, det er du heldig. Jeg wastet 1000 kroner for jeg kjøpte den beste Ultimate Edition. Da jeg ga Ubisoft 1000 kroner, ja. 1000 kroner, gratis med Håkon. For, jeg ble så lei, meg. For jeg forventet liksom å være en barsk viking, drikke masse mjød, banke horer, do whatever liksom. Du kommer til et spill der Hansen voice actor, jeg spilte mannlig karakter. Det er liksom, han er ikke norrøn måte å snakke på i det hele tatt, eller norrøn tale. Det er basically, oh yes, det er så dårlig voice acting. Det er så ræv. Ja. Og den eneste karakteren i spillet jeg har hørt som ligner noe på norrøn dialekt, sånn vikingtida, det er en karakter som høres som dansk ut. Og det er liksom nærmest du kommer noe som ligner på vikingtida, liksom. Sånn i forhold til språk og talemåte. Resten er liksom sånne der gjøkur, som bare, oh yes, we are going on a viking tokt. Det er sånn, Petter Solberg, faen meg, hva gjør du i spillet? Altså, jeg kjenner meg trigger bare å snakke om det. Drittspill. Ja,
jeg føler det er veldig fattig å si jeg visste det liksom, men jeg visste det. Jeg visste det kom til å bli sånn, fordi at jeg har sett hele, altså jeg har sett liksom hva som har skjedd med alle Assassin's Creed-spill siden, tja, det begynner jo egentlig å bli noen generasjoner siden da. De hadde jo et års pause, eller ett år, det var kanskje to års pause eller noe sånt der også, var det ikke de det? De hadde mellom Syndicate og Origins, tror jeg det var. Eller så, ja, stemmer, ja. Mm. Ett eller to år mellom der, i tillegg. Ja. Og så har det jo kommet Origins, Odyssey og nå Valhalla. Ja. Så det er jo en del år siden, men helt siden Syndicate, som jeg aldri kjøpte, men det så jævlig kult ut. Ja, altså, jeg synes Syndicate var dritbra. Det er digg. Ja, jeg så hele gameplayen på YouTube, ja. Og det samme med kanskje det kuleste DLC-konseptet, nå skal ikke jeg påstå at det er den beste DLC-en, men det kuleste konseptet som jeg har sett, med da han der godeste, hva heter han igjen, han på den tida. Hvem er den da? Black, nei, hva er det? Han er maskefyren, hadde jeg på å si. DLC-en til Syndicate. Jack the Ripper, tenker du på? Jack the Ripper, ja, takk. Ja, det var den jeg mente. Ja, det er en bra. Jack the Ripper, det er en bra DLC. Den DLC-en, ja, det er ikke, altså det er, men liksom bare sånn, se borti fra at det var en, faktisk var en bra DLC da, men konseptet bare i seg selv da, det er bare sånn, åh, det passer jævlig bra. Jævlig kult konsept. Det jeg likte, jeg husker, ja, fortsett. Nei, jeg husker, jeg kjøpte jo som sagt aldri Syndicate. Jeg hadde Unity, som var altså, generasjonen før den. Og da husker jeg kjøpte jo Ultimate Edition, eller en av disse bedre, så jeg fikk med alt. Mm. Og da var det jo en sånn der DLC, sånn story DLC som fulgte med der, som heter sånn der, det handlet om sånn der kjemi og fyr, sånn alchemist greier. Ja. Som liksom ikke, ok, hva har den franske revolusjonen med en alchemist å gjøre? Ja. Det var liksom ikke, det passet ikke sammen, jeg skjønte ikke greia. Ja. Mens liksom, altså jeg tenker litt sånn, det må da gå an å finne en bedre DLC, altså main story DLC, å ha med det spillet, ja. Enn liksom det der. Det pisser der liksom. Men de gjorde det opp da med Jack the Ripper, så ja, og, jeg skal ikke klage. Og det som liksom, jeg spilte ikke Unity, jeg spilte Rogue, det siste spillet til PlayStation 3 av Assassin's Creed-serien, ja. Som var, det kom jo sånn tidlig som Unity. Ja, for det var en prolog til, til Unity. Fordi slutt. Ja, men de lagde det vel også fordi at du liksom skulle, fordi det var jo, det kom jo, jeg mener Unity kom ganske tidlig etter at PlayStation 4 hadde kommet, ja, det er, ut. Det, nye next, ja. Gen consoles, det var liksom sånn for å, det var en sånn best of both liksom, worlds liksom, du hadde, ja. Ja, den ville liksom ikke gå glipp av den der, eller den ville liksom ikke skuffe fanbasen som ikke hadde fått en PS4 nå. Ja, det var akkurat det, fordi jeg hadde jo ikke PlayStation 4, jeg fikk ikke PlayStation 4 for ganske sent. Nei, og jeg spilte Rogue. Og da jeg spilte på PlayStation 3, og slutten av Rogue er starten av Unity. Det, ja, du følger, jeg skal ikke gå inn i detaljer, men jeg spilte ikke Unity på grunn av bugsa. Jeg er sånn, verden så kul ut, jeg så på playthroughs. Storyen så kult, for liksom, det er sånn Assassin's Creed passer inn, at det faktisk er litt sånn mystisk greier i Frankrike, der det ikke er liksom for teknologisk, og liksom ikke for dratt tilbake i tid, liksom. Det er litt sånn den eren der, si 1300-tallet til og med 1800-tallet, det er den tida der jeg føler Assassin's Creed passer perfekt inn. Ja, det der Brotherhood-templer, ja. Hele det konseptet der, det bare, det passer så bra, ja, inn. Og det er litt, det jeg også likte med tilbake til Syndicate, fordi det jeg likte med Syndicate var at det var liksom, hadde fremdeles sånn der litt sånn mystiske delen til greiene, men de hadde liksom dratt inn Industrial Revolution, i tillegg, ja. Til at de drev med litt sånn der, sånn som, hva det heter da, driver og, dra ut hjernerester ut av nesa, sånn der syke doktor... Ja, hva heter det nå? Jeg husker ikke, men det er den der filmen med han der Jack Nicholson, som vi så på videregående. Ja, det er helt, ja. Riktig. Det er... det irriterer meg egentlig nå, kjenner jeg, at jeg ikke husker hva det heter. Ok, det googler jeg. Pulling Brain Out of Nose. Det er et eller annet med... Det slutter på EMI, tror jeg.
I don't know. Jeg vet da faen, ja. Spiller i hvert fall ingen rolle. Men i hvert fall, så... Ja. Så det var liksom, du sniker deg inn på sånne gamle skrekksykehus, du hører liksom pasienter skrike, liksom electric chairs og sånne ting, det var sånn helt fucka. Ja, men det var liksom ja. Sinnssykt, og det var dritfett. Ja, ja. Og det var liksom Templar ja, ja. Som drev med det faenskapet, og det var liksom jævlig fett, og så kunne du liksom endelig spille mellom en damekarakter og mannekarakter. Og det, liksom, de hadde liksom forskjellige perks, og så mannekarakteren var liksom mer gå og ferd med å banke folk. Men, altså Jacob da, som han heter, var liksom frem på å banke, mens Evelyn, eller Eve, Evelyn, jeg husker ikke hva han heter, men i hvert fall damekarakteren, hun var mer stealth og litt mer, litt svakere i strength, men mye, ja, andre sånne ting da, det var dritfett. I tillegg til, det var sånn der, sånn, en bug i Animusen, slik at du havna plutselig i første verdenskrig, så plutselig var jeg klatret opp, så plutselig hørte jeg Winston Churchill og snakke, og masse gønnere og skyter, det var sånn helt fucka, og det var liksom fett. Og så kom Origins, ja. Jeg hater det ennå, jævla kamelridende dritt, klatre på noe jævla telt og hele pakka, eneste som var... Men bare kjapt, ja. Bare kjapt, la meg skyte inn på Syndicate. Ja. Det med character switch, liksom, at du kunne bytte kjønn, kunne du bytte, var det sånn at du kunne bytte midgame? Eller valgte du på starten, nei, så var du, det låst? Nei, du hadde et hovedkvarteret, det var på et tog som kjørte rundt hele veien. Og der kunne du bare sånn, bytte karakter, sånn, at det var, liksom, det var to forskjellige questlines på hver sin karakter og sånn, da. Og sånne ting. Åh, ja, stemmer det, det var jo hver sin story, basically. Ja, og du endte jo opp med å spille begge karakterene, for det var jo at du, liksom, du spilte som Jacob, ja. Men du startet Quest, og så plutselig vil Quest du skal spille dama i stedet, ikke sant? Så det liksom den bytter jo ja. Automatisk. Men ja, sånn som Syndicate, nei, Odyssey da, for eksempel, da valgte du på starten spill om mann eller dame, og du kunne ikke endre før ja. Du startet nytt spill. Mens Valhalla kan du velge begge deler innad i spillet. Men igjen, dritt voice acting. Det er Petter Solberg, ja. Dameversjon og manneversjon. Det gir ikke jeg sitt øre på, altså. Ja. Men nei, helt siden Origins kom, så bare føler jeg at når jeg så trailer, så tenkte jeg liksom sånn, oh yes, endelig Assassin's Creed igjen, etter liksom par år pause. Ja. Det her gleder jeg meg til. Next gen, alt er smooth, ingen bug, sånne ting. Selv om jeg ikke, jeg kjøpte Unity etter at det bugsa det ferdig, og det der var fiksa. Ja. Så jeg hang, altså jeg hadde forhåndspillert det før det bugs-greiene kom liksom i nyheten, holdt jeg på å si. Ja. Så jeg fulgte jo ikke med på det. Jeg fikk det egentlig ikke med meg før etterpå. Jeg tror jeg opplevde én bug, så jeg falt gjennom appen litt, men det er én bug. Men det var det eneste, så jeg hadde jævlig flaks. Ja. Men på Back to the Point, Origin, da ble jeg bare sånn her, nei, fy faen, drive og stuke rundt i en liten sånn der sandverden med en fugl, altså med en jævla, du har en fugl ja. Og en kamel liksom, det er litt med ja, og den ørnen gir deg Eagle Vision, som er liksom sånn der OP, ja. Det er liksom det, i Syndicate til Unity så hadde du ikke sånn OP greier som var liksom sånn urealistisk bra, ah, ja. Det her er bare urealistisk bra, for det er bare å scope ut hvor folk er, ja. Du har en jævla drone, ja, ja, i det er akkurat det. I Egypter-tiden liksom, eller i liksom ja. Pyramidetida. Det har du også i Odyssey og Valhalla, og jeg synes det er nedtur. Ja, det, liksom, ikke sant. Sånn som igjen da, det som... Jeg synes Odyssey hadde bra plott, fordi det passer litt inn igjen med det med Templars, for det er liksom den... Det er liksom, det er Hellas, det er liksom Roma, det er Frankrike, det er liksom Storbritannia. Jeg føler de deler av verden jeg synes passer bra med Templars og den delen her. Men når du drar ned til ja. Egypt, der er det liksom litt bare pyramider og noe telt og noen kameler. Hvordan skal du liksom være som du gjorde før, være en assassin, parkourer på bygninger? Det eneste du ser i Mils område er jo et del av telt, der det står Aladdin Oil på. Altså, hva faen, det er jo ikke noe... Det. Oh. Ja, altså det eneste liksom var ordentlig bygning var pyramidene. Ja. Og det er jo ikke noe spennende å klatre opp i den pyramiden, for det er bare rett opp, og så er det på toppen, og så ferdig. Ja, altså, greit nok, du fant kanskje en inngang til pyramiden der du kunne banke noen slanger og være litt Indiana Jones og være en jævla looter. Og så plutselig banker du mumier eller to. Men det er ikke så fett.
Det er dessverre Nei, altså, bikkje kjedelig. Ja, og ikke noe med det, men ikke noe med at de ødela på en måte klatringa og det kule greiene ved hele AC-greiene. Mm. Men en del av det kule med Assassin's Creed da, er jo nettopp det vi snakket om med stealth, at det at du kan gå bak og stealth kill enemies, holdt jeg på å si. Ja, det er liksom det. Ikke fordi at det, helt, altså Odyssey, Origins, eller Origins, Odyssey og Valhalla da, har alle. Når jeg har sett på den, så har jeg tenkt litt sånn, og spesielt med Valhalla da, som er liksom Norge. Fordi vi nordmenn bare, ah, Norge. Det er Norge som er bra, det er Norge, Norge som er ja. Best. Ja, vi får liksom den der viben der. Ja. Og tenkte jeg liksom over sånn, åh, det ble fett. Men så ser jeg trailer og gameplay, og det eneste den viser, det er combat. Det er vanlig combat. Altså, det er for under combat. Hvis jeg vil ha et combat-spill, så kjøp... Ja, hvis jeg vil ha et sånn type combat-spill, så kjøp en For Honor, for jeg har det da. Ja. Men da spiller jeg heller For Honor. Eller så kan jeg spille Tekken, liksom. Ja. Fightespill. Da... Kan du fighte? Mortal Kombat, da ja, kan du fighte, vær så god. Akkurat det, ja. Det er, Assassin's Creed er liksom det, the stealth game. Og det er liksom... Det er ikke... Altså, kommer du i combat i Assassin's Creed, det husker jeg spilte i Unity, ble jeg liksom sett, og bare, åh, oh, fuck, jeg fucka opp liksom, ja. Fucka opp stealthen min. Da fortjener jeg ikke å kunne fighte meg gjennom det greia der. For det var ikke en combat system, da må du bare komme deg vekk. Ja. Kanskje bare kaste noen throwing knives, bare for å clear en path, men også bare komme deg vekk. Og så gjør det på nytt, eller lage en ny path. Det er liksom det som er greia da. Ja, det er det litt sånn. Du må gå vekk fra, ja. Fordi da liksom er jeg tilbake igjen til Ezio-trilogien, Toren, Brotherhood og Revelations. Mm. Det er de tre spillene jeg husker mest av, og spilte mest av. Fordi Ezio som karakter var en dritbra karakter, bra voice acting, bra story. Men da var det sånn, du liksom startet egentlig bare med litt health, altså armor da, vil du merke health og armor, og så var det sånn, du hadde ett hidden blade. Og så jobbet du opp i ranks, og så tjente du mer penger, kunne du stikke til butikken, eller storen da, og oppgradere gear ditt, og du plutselig fikk med enda en shoulder pad, eller to hidden blades, throwing knives, gunner og så videre. For du hadde jo en gunner inni armen din, så du kunne bare poppe noen i bakhjulet, liksom. Ja, riktig. Og det var liksom fett. Da du liksom faktisk var litt sånn, du måtte jobbe for å oppglede ting, ikke bare sånn som i, nå kan du gå og lute dritt, og bare, ja, nå plutselig fann den øks ligger på den jævla åker. Den er jævla oppe, den bruker jeg til jeg er level 50. Mm. Mens, også... Er det sopp, altså? Ja, du kan bare gå og lute greier, du liksom dreper en fyr, og plutselig får du den jævla oppe øks, og så kan du dual-wielde to økser og masse piss, og det er liksom greit nok det, men det er liksom... Oh my god. Igjen, Assassin's Creed er liksom ment for, som du sier, stealth da, og hvis du først blir liksom catchet eller reset, så enten er det å løpe så lenge skoene sitter på beina, eller prøve å fighte deg gjennom, og prøve ikke å bli banket, fordi spillet er ment for, du kan bruke sverd og sånn, men det er ikke et combat game, det er et stealth game. Du kan combat dette ut, ja. Men det krever litt mer jobb enn bare å fucking trykke, sånn som nå, så har du special abilities. Du kan bare trykke R liksom, du kan bare ulte dem, og så bare banker du dem. Det er ikke fett. Nei, det er helt riktig. Det er liksom, det er ikke lagd, altså, ja, du kan fighte deg i tidligere Assassin's Creed-spill gjennom, men det er ikke lagd for det, og det merker du også. Det er ikke like gøy, det er ikke like spennende å fighte seg gjennom. Nei, og det er dritt. Og det er liksom motsatt i de nye spillene da, fra Origins og utover. At du, det er liksom... Nå er det plutselig combat som er det kuleste. Jeg sier ikke at det er kult, men det er det kuleste. Ja. Stealth er liksom blitt kjedelig. Ja. Det er ikke sånn lenger engang. Nå skal ikke jeg stå her og være anmelder akkurat, for jeg har ikke kjøpt, jeg eier ingen av de spillene, så jeg har ikke spilt noen av de selv. Nei. Men kun sett på gameplay. Men utover av det jeg har sett, så ser jeg liksom hva den pausen fra Assassin's Creed gjorde med Assassin's Creed. Du kan bare kalle det Creed. Det er ikke Assassin's League. Ja. Det er... Nei, det er helt riktig. Det er sightseeing utlandet. du kan bare ringe hopp on hopp off buss, og så tåler du gjennom enten om det er Grekeland, eller om det er England. Egypteland. Ja, Egypteland. Det er liksom sånn... Fuck off, vær snill. Fuck off, Ubisoft. Fuck off, laget Assassin's Creed. Remake Ezio-trilogien.
fucking lage en remaster. Ja, det hadde faktisk vært jævlig kjøpt fett. Da hadde, men, ja, det hadde jeg kjøpt også, for jeg spilte aldri mitt første Assassin's Creed, det var jo treeren ja, i Boston. Men, det husker jeg var jævlig kul multiplayer. Ja, og ja, treeren var bra, men det de gjorde, det de fucket opp med da, de har jo laget en Assassin's Creed 3 remaster som følte med, for jeg kjøpte jo Assassin's Creed Odyssey Ultimate Edition, og da følte jeg Assassin's Creed 3 remaster med. Og det er en dårlig remaster. Det er en dritdårlig remaster. Altså, det er, ja, den er liksom bare kastet sammen. Det er liksom sånn, det er modellære. Altså, grafikken i vanlig treeren som kom ut i 2013, eller whatever, når det kom ut, ser bedre ut. Altså, jeg kødder ikke. Hvis du bare googler Assassin's Creed 3 remastered versus vanlig, original, så ser du at grafikken ser bedre ut på vanlig, eller originale versjonen. Det er ikke kødd igjen. Det ser ut som det er modellære i nye. Det er jo egentlig ikke greit engang. Nei, det er helt jævlig faktisk. Og jeg skjønner ikke hvordan det går med å bli så tafatt av de bak, ikke bak kassa, men det er dritt. Det ser ut som søppel. Altså, jeg vet ikke hvilken du ser på, men når jeg ser på her, så er det bedre farger. Alt er bedre. Se her da. Syns, ja, kanskje fargene, men hvem synes det ser kulest ut som karakter? Han til venstre eller han til høyre? Oi, ja nei, det bildet der sa noe annet da. Ja, det er til... Ja, skjønner du? Hva i helvete? Det er som det Roblox har laget om Assassin's Creed parodi. Det er liksom sånn det ser ut som. Ja, det var helt sykt egentlig. Hva er det de har gjort for noe? De har bare gått på Brio og kjøpt fucking Play-Doh, og bare, vær så god, Assassin's Creed. Ja, bare smurt i trynet hans, ja. Bokstavlig talt. Hadde brunkrev. Det, det er helt dritt. Ja, det der så helt jævlig ut. Jeg nå kjente meg trigger når jeg tenkte på det. Og jeg liksom hadde glede meg til å spille, for jeg synes Assassin's Creed 3, nei, det er ikke noe problem med Assassin's Creed 3, det er for dritbra, det er det beste, det er det siste bra Assassin's Creed-spillet. Som jeg synes liksom hadde noe mening, fordi du hadde Assassin's Creed 1 som handlet om Altair mot Templars, og så var det du var Desmond Miles i Animus som da jobbet i Abstergo og så videre. Toeren handler om at Desmond stikker av fra Abstergo, for Abstergo er Templars og så videre, og så er Spiller du Ezio og så videre. Treeren er siste spillet du har med Desmond i, for Desmond dabber i slutten av spillet for å hindre verdens undergang. Men det de har gjort nå, er å ha tatt opp igjen verdens undergang, så nå prøver de, jeg husker om det er til og med Origins, eller hvilket spill det er, men nå prøver de å hindre verdens undergang 2. Så nå er det en ny verdens undergang som er på kommer. Altså, hvorfor? Hvorfor ikke bare stoppe å lage spill? Hvorfor ikke bare fokusere på å lage Far Cry bedre? Remaster Far Cry 3 i stedet, vær sånn til Ubisoft. Jeg savner Far Cry 3, topp norsk game. Topp norsk. Jeg har sikkert 1000 timer nede på PlayStation 3. Ja, det har jeg egentlig ikke spilt så mye. Jeg husker jeg kjøpte det bare på en sånn Steam-deal. Det var 50 kroner eller noe. Ja. Det kostet vel egentlig 300 kroner sånn ordinært da. Ja, så det var jo en stil, men jeg har ikke spilt det egentlig. Nei. Og der også, de kan enten lage et nytt spill av Far Cry 3 Blood Dragon. For der har vi 80-tallet, så det holder. Det er cyberpunk early release, liksom. Det er tidlig cyberpunk. Det er bra musikk. Det er synthwave musikk. Det er liksom sånn skikkelig spydig kommentarer. Det er dritfett, og det er jævlig harrig. Det er jævlig harrig. Og jeg elsker det. Passer deg midt i blinken. Ja, det er midt i blinken. Det er nesten som jeg mangler bare skal barbere hockey seg, så er det løp og kjøp. Det er bra game. Og det er så mye fucka kommentarer, og det er bare piss. Men det spillet der jeg aldri hørt om. Far Cry 3 Blood Dragon. Blood Dragon, ja. De kaller jo spillet sine 1, 2, 3, holdt jeg på seg. Ja, men du har Far Cry 3. Jeg kan sende deg bilder av coveret. Det, liksom, det sier vel egentlig alt hvordan spillet er. Jeg bare gjør det sånn. Det sier vel egentlig alt. Nå er det bare vi som ser bildet, da. Men, ja, men... ja. Det der er liksom... Ja, riktig, ja. Ja. Det er dritbra. Det er bra musikk. Det er faktisk rå grafikk til å være 2013, det var sikkert. Ah, ja. 12, 11. Ja, det er Far Cry 3. Det er et sånn side, altså. Det er DLC eller sidespill. Ja, liksom. Det er sånn som det er Far Cry 3, Far Cry 5 New Dawn, eller Far Cry 5... Ja, New Dawn, eller ikke det, tror jeg.
Det kom et Far... Det vet jeg ikke. Nei, det kom Far Cry New Dawn. Det er et spill som basically er samme som femmeren, samme universet, bare at det er 50 år senere i tid. Etter en nuclear explosion i Far Cry 5. Og det... Far Cry 3 Blood Dragon er basically bare Far Cry 3 sin engine, bare en ny liten storyline. Og det er dritbra. Det er glødende dinosaurer, det er gønnere, det er musikk, det er fete damer, sværpupper, det er hele pakka. Det er... Opp. Det er... Det er sånn, du synes ikke Blade Runner var en bra film, men da synes du skal prøve Far Cry 3 Blood Dragon, hvis du liksom har lyst til å oppleve sånn retro arkade-look med, jeg har ikke ord, Arnsen, top notch. Jeg gir Far Cry 3 Blood Dragon 12 ut av 10, altså. Det er bra. Men igjen, nå er jeg en harryfyr, jeg elsker alt med 80-tallet, så jeg kan ikke... Ja, du er nok mer der enn det jeg gjør, kanskje. Ja. Du er nok altså, mer overall. Ja, ja, altså, sånn som Spotify Wrapped 2020 kom her om dagen, og... Mm. Altså, greit nok, jeg hadde byttet account, så jeg manglet jo mange timer med Fast as a Shark. Så hvis jeg hadde sammenlignet med min gamle Spotify, altså når jeg rundt pappa sin Spotify-bruker, så hadde nok Fast as a Shark vært... Topp. Altså, låta av Accept vært way ahead enn fucking Catch a Train av Scorpions. Men ja, alt jeg hørte på der var basically 70-80-tallet. Alt. Det er riktig, for det var Catch a Trains... Nei, Catch a Train av Scorpions. Catch a Train var vel over, var det ikke? Jo, Catch a Train var over, så var det Fast as a Shark. Ja, riktig, det husker jeg. Og det... Ja, og det er liksom, jeg vet ikke faen jeg, men 80-tallet, altså nå ser jeg på mine top artists fra Spotify, Accept for nummer 1, band siden 70, tidlig 80, midt i blinken, Judas Priest, tidlig 70, til dagens dato, men jeg hører på det tidsperspektivet mellom 1978 og 1990. Scorpions, til og med 1960-tallet, tidlig 70, til og med dagens dato. Pantera, 80 til tidlig 2000. Metallica, fra 80 til dagens dato. Og det er liksom, det er alt, det ene tall som går inn der er 80-tallet. 80. Det er billigere båter som tutter deg bråk her, for å si sånn da. Det er det som er poenget. Jeg... I min Wrapped så fikk jeg vite at, jeg måtte screene, for jeg ble faktisk litt sjokka. Skal jeg bare lese hva som står. Your top artist, Wes Abba. Ok. Og så står det under, ja, bare hør. You were in the top 0.5% of the listeners this year. Jesus Christ. Topp. Jeg kan jo ikke huske at det var så jævlig. Topp 5%? Topp 0,5. Ja, altså... Topp 0,5. Jeg er høyere opp enn... Altså, jeg er under 1%. Altså, jeg fikk... Topp 0,5%. Jeg fikk 0,05, ja, av Accept. Som... Brød, hva faen er... Jeg trodde ikke det var mulig å få mindre enn 0,5. Det var liksom sånn der, ja, ok, vi bare tar limiten her. Vi gidder ikke å bruke så mye resources på å regne det ut, liksom. Ja. Ok, 0,05, ja. Men, vet du... Men hvor mange... Skal vi se. Hvor mange monthly listeners har Accept? En halv million eller noe, tror jeg. Ikke mer? Nei, de er ikke så store nå. Nei, kanskje ikke. Jo, de har jo 1,15. Og de har det, ja. 1,15. Ja, 1,15 ja. Mil. Så, absolutt. Men ABBA har jo... 12. Ja, det er akkurat det da, fordi ABBA er jo popmusikk, Accept er jo metal, og pop er jo mye mer, det heter jo populær musikk for en grunn. Men ting er at... Åja, faen, det er det står for da. Åja! Bader om dusj! Fy faen. Jeg ble nesten skuffet her faktisk. Det var sånn på håret, jeg bare, hva faen? Nei. Men da er det bare å bli skuffet, fordi jeg tenkte faktisk ikke på at det er det det betyr. Åja, ok. Ja, nei, da er jeg skuffet. Takk skal du ha. Da er dagen innlagt. Ja, vær så god. Da... Ja, det var... yes! Achievement unlocked. Ja, da... Ja.
Jeg har vel sikkert hørt det, men jeg har ikke tenkt noe over det. Man sier bare pop, det er jo ingen som sier, å, populærmusikk. Åja, velkommen, velkommen til Norges topp 50 populærmusikk på Spotify. Ja, ja, ikke sant? Eller, ja, eller en radiokanal, ikke sant? Velkommen til norsk populær, det er liksom... Fucking P5 Hits bytter han til P5 Populær. Ja. Eller P8 Pop da, kanskje. P8 Pop bytter han til P8 Populær. Ja. Ja, ikke sant? Det klinger ikke like mye. Nei, det er akkurat det. Så, men jeg har sikkert visst det. Jeg kunne sikkert tenkt meg til det hvis, noen, hvis du sa at det bestod for noe. Ja. Jeg har ikke tenkt det over det. Nei. Men populær, det gir mening. For det er jo det, det er det den blir. Ja. Det er jo mainstream. Og det er musikk jeg vil lide på. Det er mainstream musikk. Ja, det vet jeg. Jeg som kjenner det. Og det irriterer meg også er fordi han, jeg nevner navn, men det er han jeg jobbet med i dag, spurte meg om jeg har hørt en låt av, jeg husker ikke hvem det var. Og han sier sånn, ja, den låten har du sikkert hørt. Og det er sånn der hardstyle dunka-dunk låt som jeg bare aner. Jeg har ikke peiling for meg dette her. Og bare, hæ, har du ikke hørt den låten her? Den ligger på Norges topp 50 liste på Spotify. Og bare, død. Jeg har langt hår og skjegg og ringer i øra for en grunn, altså. Altså, what the fuck, liksom? Gorilla bombo. Ja, gorilla. Oi. Oi. Marimba! Ja, nei, altså. Det. Altså, jeg er gorilla for en grunn. Unnskyld. Jeg går ikke her med sleik og midtskille og faffa betaler, selv om faffa er kanskje kallenavnet mitt til tider, men jeg er ikke faffa som betaler. Jeg er faffa. Du er bare faffa. Jeg var faffa som ikke har penger til å betale. Du er bare faffa. Du er som Kristoffer. Er du frekk i kjeften etter å gruse kveld? Nei, rappagaster. Ja, vi er der i dag igjen nå. Slår aldri feil. Nei, skal vi se. Skal vi runde av da? Ja, faen, en time har gått allerede. Var i svarte heite helvete. Ja, det er jo greit å holde dem til en time, sti. Ikke noe mer. Nei, det... Tida går fort når man har det gøy. Vi ble pratet nesten lenge om Assassin's Creed. Ja, det var egentlig litt mer enn jeg tenkte, men det var litt sånn noe jeg brente for. For jeg bare kjente jeg måtte få det ut av det støtte trynet mitt, bare få ut alt det pisse av... Ja, det ble bare mer og mer irritert. Ja, jeg skal ikke ta det for deg, vi sitter her en time til, men fuck Ubisoft, fuck dere, lag en remaster av Far Cry 3 og Far Cry 3 Blood Dragon, fix fucking remasteren deres ordentlig, og ikke lag mer Assassin's Creed. Straight up, bare kutt ut Assassin's Creed, fokusere på For Honor, whatever, ikke lag Assassin's Creed, dere har ødelagt det. Juhu! Ja, nei, men da sier vi takk for i dag, da. Med det, så sier vi takk for i dag. Takk for i dag. Enig? Så får vi ro oss ned litt grann. Det er jo snart helg, det er torsdag i dag, ikke onsdag. Sånn som vi vanligvis pleier å kjøre. Ja. Det ble litt andre boller i går. Da, ja. Men sånn er det. Shit happens. Vi lever ikke alle her, så fuck off. Nei, ikke ennå hvertfall. Sleik meg ræva. Nei, det skjer vel ikke heller, tror jeg. Jeg vet aldri om det er noen retards som oss. Det var sånn Faffa 2 eller ANC1 som bare, åja, vi ser noen andre retards på dette. Da hører vi på det her. Sånn Gattis bare, åja, det er gøy. Gattis, ja. God gamle Gattis. Ja, han... Gattis, Gandalf. Ja, Gandalf. Faen for en type, ass. Så ikke jeg som sitter bak snakker folk, men han var litt av en karakter. Og en kjapp ting, når jeg møtte den på grossisten, han så helt jævlig ut. Hæ? Det... Han har fått pappagutt hår og kommer der og... Jeg skal hente dimmeren, jeg. Ja, vi må egentlig, altså... Fader, jeg har egentlig allerede litt lyst på reunions fra liksom ungdomsskolen og sånt. Ja. For det er liksom, selv om det er bare 4-5 år siden, ja. Det er liksom, det er egentlig ganske lite, men faen meg, folk har forandret seg. Ja, jeg har lyst på reunion fra ungdomsskolen. Jeg har lyst til å bare sparke en døra. Og... Bare se alle sammen, for det er liksom, noen ser man jo liksom, men andre bare, hva skjedde med dem egentlig når man tenker over det? Ja. Hva skjedde med dem? Hvor ble de med? Hva gjør de nå? Hva skjer jeg bare, liksom? Mm.
Men jeg kan garantere én ting. Jeg har nok mest skjegg i alle jeg ikke klasser med på ungdomsskolen av gutta. Så har jeg garantert mest skjegg. Det tror jeg ikke du trenger å si garantert, for det har du. Det er ikke noe tvil om. Jeg er jo gorilla, så det... Gorilla bom bom. Jeg har nesten mer hår, hår i ræva enn hår på huet, liksom. Så det... Oi, så bra. Takk for info. Bare hyggelig. Da vet vi det. Sånn, da kan vi sove på den tanken og drømme oss fram til et resultat. Drømme oss noen bilder av hvordan det ser ut. Neida, det skal vi ikke. Jeg har en egen kam, skjønner du, for den bakdelen som jeg står og lager midtskille. Mils. Ja, mils. Mils! Fucking, Kavlig! Hva er den sjokolade pålegg, banansjokolade pålegget? Nei, pålegg. Ikke sant? Bonus, er det ikke det heter? Jo, det er bonus eller et eller annet tullball. Har du ikke bonus? Banus er det, banus. Banus er det. Ha på, nei, nougatti, nei, sjokolade, nei. Banus! Ah, ja, må jeg spise fucking Banus! NRK, ta dere sammen, dra til helvete, lag noen ordentlige serier, da. Faen. Ja, hva er det for noe? Det er Disney Channel rip-off. Fucking... Det er helt sykt. Bring back Brødrene Dal, eller fucking... noe gammelt med Otto Jespersen. Ikke fucking... Lag shitty barne-TV. Når det er Disney Channel dritt. Barne-TV. Hold barne-TV NRK Super. Ikke NRK... en eller whatever. NRK vanlig. NRK vanlig. NRK super og NRK vanlig. Samme som jævla VR-fanskap på. Fy faen, den er sketsjen. Hæ? Han der guttogen sitter og spiller VR med en kompis fra Amerika. Han bare, yeah dude, we're so good dude. Og så er det fucking det spillet super hot, der du er sånn der slow-mo og dodger bullets. Og han bare, ja, jeg snakker med kompis min Chad fra Amerika. Alle må ha en greie. Han er ene kompis, men har hår i ræva. Andre kompis, men har en kul sekk. Andre kompis, men har en kjæreste. Mens jeg har ikke en greie. Men nå har jeg funnet greia mi. Det er jo gaming med en amerikaner, ass. What's up, dude? Og jeg bare, Og så kjæringen må ta med seg ruteren opp. Ruter funker ikke sånn. En ruter må ha, på et eller annet vis, tilkobling av internett. Du kan ikke bare ta med deg ruteren og ta med deg datakammeren ned. Hvis det ikke er noen datauttak, da kjente jeg meg triggered. Men nok om det, nå må vi avslutte. Nå kommer jeg til å snakke om dette her i 50 år til. Ja, det er helt riktig. Jeg tror, bare for å skyte inn, jeg tror ikke det var det de mente med den scenen. Nei, men... Når de bare tok ruteren, jeg tror ikke de mente at folk skulle tenke, å faen, den ruteren der kommer ikke til å funke en annen nei, plass. Nei, men jeg er autist. Det kan den jo fortsatt gjøre, da. Jeg er autist, jeg er elektriker, jeg blir triggered av sånne detaljer, i hvert fall hvis jeg er en bra madrid. Jeg hører du blir den, da. Så... Nå må vi go cool off. Ja. Det er jo minusgrader ute nå. Ja, faktisk. Skal jeg hoppe huet rett inn i jorda først? Yeah. Ja, gjør det, for det er faen ikke snødd enda. Men jeg har struts. Ja, da kommer jeg til å skalle, for det er for meg tærna i bakken nå. Så, ja. Oh yes. Nei, men da ses vi om en uke. Herre på Magic! Ha det på badet!